Ja. Vi har vært gift i 10 år nå, altså. Det er akkurat det. Nei, det er såpass heftig, liksom. Vi tenker på alle skjemene. Det er egentlig bare å stå en modellet som går på rundgang, liksom. For når alle har rett lesen, så har vi husket ikke at lesen er utlesen. Ja, da må vi jo gå bra. Litt det, da. Ja. Jeg har en sånn 150 tekst da, som jeg husker. Men jeg vet noe annet jeg husker. Ja, men altså, du er kommet til å se ut og huske. Jeg skjønner det der, jeg fortalte om det, det drar også den gamle mannen der. Ja, det drar også den gamle mannen. Nei, de tøngre med årene, vet du. Ferdig! Nå er det nok. Ja.